Hvor er du? Denne runden her kommer til å gå fort. Ikke som en rockstar. Hvor jeg kom i? Du så vel hva jeg gjorde? Som kan gå rett for seg selv. Nå skal jeg drikke litt om mamma. Vi var almost fail. Ja! Ja! Digg! Faen! Jeg skjøt jo til og med på deg, og du burde vært død. Ja, nå har du kun pistol igjen, nå. Not the bait. Du skal ikke vinne i det hele tatt, du skal... Hvis... Den så du ikke. DÅ STAKK! Aha. Faen! I det ene øyeblikket jeg så vekk. Jeg har liksom en, og du har tre. På at jeg ikke gjorde noen ting. Hvor sto du her? Jeg leter etter deg i vinduet da. Tror du det der jeg har ventet på det, men jeg traff det aldri. Jeg har traff det en gang. Hvor mye liv hadde jeg nå? Faen! Jeg kjenner ikke hva du klarer på, ja. Hvis du er der, og går sikkert den veien, og da går jeg der. Bare... Mobbing er ikke lov. Nå kommer det til å steppe som faen.
Jeg vet hvertfall hvor du er. Kom derfra, du. Ace. Dennis fikk Ace. Gny din. Nei. Jeg er på. Det har jeg gjort allerede. Jævlig, nå vet du. Ja. På Discord. Åja, der ja. Den, ja.